Det er mange som tror at fordi jeg kjører motorsykkel og er med i MC-klubb, så er jeg kriminell. De tror at vi alle er kriminelle. Bare fordi vi har et par straffedømte iblant oss, da må jo sona straffa seg. Det handler om samhold og den felles interessen for MC. Og det er mange som hjelper oss å opprettholde denne interessen. Såkalte støttemedlemmer som gir pengegaver på at vi kan fortsette virksomheten vår. Men vi prøver også å gi noe tilbake. Derfor gir vi personlig veiledning til alle dem som sliter med høy gjeld. Men det er selvsagt motorsykkel, det hele handler om. Det her er ikke noe for dem som vil ha et A4-liv. Det her er ikke noe 9-4-jobb. Det er spis eller bli spist. Og vi er aldri mett. Vi lar aldri en mulighet til å tjene penger på oss hus forbi. Denne byen skal bli våres. Og vi skal ta alt vi kan fra den. Penger, makt, status. Og dama di. Det er bare å innse med en gang. Vi er her for å bli. Og du kan enten ha deg til helvete unna, eller bli overkjørt.